er jo mange som irriterer seg over alle de der innvandrere som driver og får fosser inn i landet vårt for tida, men personlig så vil jeg si at jeg syns i grunnen Svarten er fin, jeg. Jeg har ikke noe problem med den i det hele tatt. Jeg hadde jo 8 stykker boende i naboleiligheten her for en periode. Sånne svære, svartmuska typer med lange skjegg og sånne kjortler som de snubla rundt i. Det vil si de greide å løpe ganske bra i de kjortlene uten å snuble. Det syns jeg var litt imponerende. Men i hvert fall, de var veldig hyggelige, da. De bråka jo en del. De ropte og skreik innpå der. Det var særlig de ropte på. Det var én person de ropte på som de åpenbart prøvde å komme i kontakt med, da. En som heter Allan Akbar. Men han dukka aldri opp, så vidt jeg kunne se, i hvert fall. Så en dag så var det en av dem som kom og spurte om å få låne passet mitt, da, for han skulle ut på tur. Så jeg sa i grunnen at det var greit, ja, for jeg har jo pugga fødselsnummeret mitt en gang for alle, ja, nå, så det sitter inni her. Så har ikke jeg noe bruk for det passet lenger. Men jeg sa, gjør meg en tjeneste, da, så er jeg for din egen del. Ta ut bildet av meg, og så setter du inn bildet av deg sjæl isteden. Eller så måtte jo jeg kanskje ha begynt med langt svart skjegg, bare for å ligne på han, ikke sant, så du skulle gå opp. Og det hadde jeg ikke så veldig lyst til, for å være helt ærlig. Men plutselig en dag så var det borte. Leiligheten var tom, det var ikke så mye som en turban igjen inni der. Så da lurte jeg litt på hva som hadde skjedd, da. Men rett før de dro, da, så kom han igjen og spurte om han kunne oppbevare noen greier i leiligheten min, kun midlertidig, da. Så det sa jeg var greit, det har jeg inne på soverommet her. Åh, ja. Her er disse greiene jeg passer på for da med arabere, da. 400 liter bensin. Når man tenker på hvor dyr bensinen har blitt i Norge det siste, så skjønner jeg jo at de arabere har valgt å ta med seg bensin fra hjemlandet sitt, da, der de kommer fra. Så pipler jo den bensinen opp av bakken uansett hvor du tråkker den, ikke sant? Men i og med at den har så mye bensin på soverommet, så må den jo ha en røykvarsler, da. Så jeg kjøpte en sånn, men så tenkte jeg, hvor i all verden skal jeg montere den røykvarsleren for å få mest effekt? Skal jeg sette den over bensinfata, eller skal jeg sette den kanskje bort ved senga, der hvor jeg faktisk ligger og sover om natta? Så ja, jeg valgte det siste, jeg. For da slipper jeg jo tross alt å stå opp før røyken har nådd fram til senga, da.